Jeg utrolig imponert over dere. Jeg tenkte 10 over 5 I dag, da kommer jeg til å være alene her, og her dere. Det stamina, og det flott, og det gir håp for helse. Vi skal befatte oss med noen helt sentrale problemstillinger, kaffepriser. Vi skal tenke litt på helsevesenet, som et vesen som av og til har det med å være litt alene. Det godt å være alene, eller burde vi kanskje være mer sammen med de andre guttene og jentene I klassen? Pasientens helsetjeneste, det et godt konsept, men det et konsept til pasienten kjenner igjen at når jeg kommer på sykehus eller til legen, så jeg pasientens helsetjeneste. Vi kanskje ikke helt der ennå. Og vi skal passe oss litt, fordi det finnes nesten ikke et sykehus I verden som ikke har pasienten først, som liksom hovedlogoen sin, eller en organisasjon som sier dette. Og hvis ikke vi vokter oss, så kan det bli litt noen pynteord, og det vil vi jo ikke. Min favorittversjon av dette her, og det selvfølgelig litt med tidligere arbeidsplass å gjøre, det den visjonen som Oslo Universitetssykehus formulerte, som sier at sammen med pasientene utvikler vi morgendagens behandling. Og det jo ment på alvor, for det ikke molekylærgenetikerne alene som lager morgendagens behandling, det må skje sammen med pasientene. Og det til og med så banalt at pasienten står foran vi I setningen. Nå skal vi klare å få til dette I praksis, så må vi altså terpe på det og fokusere på det og virkelig tenke på det. Det sånn at vi har fått det på Oslo Universitetssykehus? Nei, det det definitivt ikke. Og jeg skal gi dere et par små smakebiter som jeg synes søte og illustrerer at vi har enda et lite stykke vei igjen å gå. Så bli med til Ullevål en regnværsdag. Dere har akkurat parkert bilen deres I parkeringshuset. Dere går ut av parkeringshuset og vet at dere skal finne hovedinngangen på sykehuset. Da blir dere møtt av dette bildet. Det oser jo på en måte ikke av velkommen til oss. Det innkjøring forbudt hele veien, og det ett sted du kan gå tørskodd inn når det regner til mottagelsen, og hva står det over der? Der står det kun for autorisert helsepersonell. Og jeg ble utrolig nysgjerrig, og jeg har aldri tørt å gå der selv, selv om jeg autorisert. Men bakgrunnen jo at vi bygget om inntaket fra der traumebårene kommer fra helikopter og skal inn, så vi trengte et tørt sted å kjøre pasientene. Men det jo ikke velkommen til oss, liksom det lukter av det. Kommer du inn hovedinngangen, svinger til venstre, der ligger vår hyggelige kantine for ansatte, for pårørende og for pasienter. Der møter du dette skiltet. Det kan være litt vanskelig å lese, men dere kan stole på meg når det står dagens kaffe øverst, 10 kroner for ansatte, 22 kroner for besøkende. Og gudskjelov at det står besøkende og ikke pasienter, men dere kan jo forestille dere at dere kommet inn på Nordea eller et eller annet sånt, og det så at du måtte betale dobbelt så mye for kaffen som de ansatte, så hadde du ikke tenkt, her var jeg sannelig velkommen hit. Derfor også kaffepriser et tegn på at vi har en bitteliten vei igjen å gå. Sannhetens øyeblikk handler om møte mellom pasienten og behandlerne, og det har vi snakket mye om, og man forbereder seg gjerne for å gjøre et godt førsteinntrykk. Det viktig for oss alle. Vi forbereder oss på en helt annen måte. Vi starter med å sende dette brevet til pasienten. Titel og navn har foretatt en medisinsk faglig vurdering av din helsetilstand ut fra opplysningene I henvisningen. Vurderingen konkluderer med at du ikke tilhører pasientgruppen med høyest prioritet. Du har derfor ikke krav på helsehjelp fra spesialisthelsetjenesten innen bestemt en bestemt frist, pasient- og brukerrettighetsloven, paragraf 2.1b, annet ledd. Det betyr at tidspunktet for oppmøte for helsehjelpen kan bli flyttet til et senere tidspunkt enn det som står I brevet. Dersom du uenig I vurderingen, har du rett til å klage som pasient, har du rett til fritt sykehusvalg. Det en del av standardformuleringen som jeg ikke husker hvem som pålegger oss, enten det direktorat eller departement, men dette oser heller ikke av velkommen til oss. Eller som en pasient sa det, jeg fortsatt under etterforskning, eller det reist tiltale? Så vi tilbake til første inntrykket. Og da det sånn at alle autoriteter forsterker hjerneautoritetene sine ved hvilke fysiske uttrykk og hvilke klær de bærer. Klart at når karen til høyre her sier at du trenger 2x4 hvis du skal fikse dette problemet, så stoler du på han, ikke sant? For han har det svære vater og han liksom bare oser kompetanse. Sånn det med dommeren I midten, og det ikke fritt for at vi leger også på en måte bruker dette. Men vi leger gjør I tillegg noe annet som, som ingen andre gjør, og det at vi tar fra pasienten, pasientens tegn på identitet, når vi går inn I møte med dem.
Det ikke 40 år siden jeg fikk diabetes, det 6 år. Og det tok meg lang tid å skjønne det som forskningsdirektør på Ullevål, og med en doktorgrad også innenfor hvordan insulin og glukose virker, så var jeg daudsjuk før jeg skjønte at jeg var sjuk. Og i løpet av en blodprøve så gikk jeg fra å være forskningsdirektør til å stå i kø i mottagelsen. Og da kom sykepleieren og så sa han, du må ta deg skjorten din, fordi nå skal du innlegges. Så sa han, kan jeg var litt forvirret, så kan jeg beholde skjorten min kanskje? Nei, det kan du ikke, sa han, den må du ta av deg. Så begynte jeg da å ta med skjorten. Og det var liksom ikke noe godt. Fordi i skjorta og i klærne våre så sitter liksom litt av identiteten. Og noen av dere når dere sto opp i dag så tenkte dere, hva jeg tar på meg i dag som liksom signaliserer hvem jeg er? Jeg tenkte på det når jeg tok på den fine skjorta her, og så har jeg lånt en sykehusskjorte som jeg under. Skal vi se om det gjør noe forskjell? Fordi jeg har en teori om at dette blir nemlig verre for meg. For det ble det i hvert fall når jeg var på sykehus. Så ble jeg litt skuffet i går når jeg så på dette, fordi sykehusskjorten har blitt litt bedre siden jeg var pasient. Det liksom et litt sånn vagt Hawaii-preg her som kanskje kan passere på en god dag. Nå glemte jeg bare en ting, for det hører jo en effekt til med her som jeg egentlig burde hatt med dere, og som jeg av anstendighetssyn også skal da ikke eksponere dere for. Har den blitt borte? Nei, der den i baggen. Det nemlig Ullevål-trusa. Det klart at når du innfører meg dette, så blir min evne til å opptre i en balansert kommunikasjon ganske så mye vanskeligere. Jeg husker to ting fra det oppholdet. Det ene var at jeg skjønte ingenting av det legen sa, fordi han snakket om det vitenskapelige grunnlaget for at HbA1c rundt 7 ga forebyggelse mot hjerte-karsykdommer, mens jeg satt der og tenkte at jeg skal aldri mer spise marsipankake, og jeg kan aldri mer gå på en scene uten å sjekke om jeg har nok sukker til å holde gjennom et helt foredrag. Hele livet mitt var snudd på hodet, og det hadde ikke noe med HbA1c å gjøre. Det andre jeg husker omsorgen fra en gammel hjelpepleier i mottagelsen som var innom meg og sa «Hvordan det med deg? Hvordan går det med deg?» og som klappet meg litt på meg. Det trengte jeg da. Det omsorg. Omsorg kan læres, service kan læres. Man kan lære organisasjoner service. Vi kunne lært våre folk service, samtidig som jeg må si med en gang at jeg tror ikke det det vi trenger, men noen av dere gamle nok til å huske hvordan det var å stå på Vinmonopolet i den køen øverste venstre der. Vite at du stod i feil kø, vite at ekspeditøren kom til å le av deg når du ikke klarte å si navnet på vinen på fransk, og gledet seg til å le av deg på bakrommet. Så fikk de en sjef som het Kai Henriksen som sa «Vi skal skape det beste kundemøtet, det vår visjon», og det liksom, det til å le av også. Han tvang medarbeiderne sine frem bak disken, og han ga dem denne plakaten her som jeg vedde på at de gutta hatet av hele sitt hjerte. Der står det hvordan du skal møte kunden deres, og gå på poli i dag, og se at de gjør sjekketrikset øverst til venstre. De sier hei, og så hever de øynbrynen. For det signaliserer interesse, og jeg klarte at de hatet det, men de klarte å legge om det, og de klarte faktisk å skape Norges beste kundemøte sammen med Flytoget. Nå det ikke kundemøte vi skal skape, men noe helt annet. Vi skal sørge for at systemene våre legger til rette for at våre flinke ansatte, vi får altså ikke bedre ansatte, hørte vi før i dag, virkelig i stand til å møte pasienter på en god måte. Da skal vi gå tilbake til den filmen dere så fra det prosjektet hvis pasienten fikk bestemme på, som gikk på OUS. Og det var to utsagn fra pasientene der som virkelig gjorde at vi begynte å tenke helt annerledes. Det første var at de fem pasientene som designerne snakket ordentlig med, de sa at det første møtet med sykehuset alltid negativt. Og det andre, det ble bra den dagen jeg fikk kreftdiagnosen. Og dette var litt sånn der, det stoppet litt opp hos oss, hva i all verden dette? Og så spurte jeg noen kolleger og sa, men det ikke noe rart. For de damene som jobber på brystdiagnostisk senter, de de sureste på sykehuset. Åh, ja, tenkte jeg, kanskje vi skal minne dem litt om service, og kanskje vi kan... Jeg ringte til og med til det firma som laget det der, og så tenkte jeg, kanskje vi skulle begynne med det der, og at de pasientene som var der kunne registrere om de var fornøyde eller ikke, og så skjønte jeg, heldigvis, før jeg dummet meg helt ut, at dette var jo helt feil tenkt. For vi må spørre hva det som ligger bak og under, og hva legger systemet til rette for når det gjelder første møte for pasienten her. Så, la oss si at Anne hos fastlegen. Hun har kjent en kul i brystet. Fastlegen sier at den må nok utredes. Vi må være sikre på at det ikke kreft. Jeg henviser deg til Oslo Universitetssykehus. Jeg kommer til å sende det brevet senere i dag. Hvis ikke du har hørt noe i løpet av 3 uker, så kan du ringe sykehuset, for sikkerhets skyld. Sånn at i det øyeblikk dør jo hele tillitsforholdet. Vent i 3 uker, ikke høre noe, så ringe.
Han må hjem og møte veninder, og du må ikke finne på, du må ta ansvaret, du må ringe, stå på selv. Dette går ikke, vet du. Jeg har hørt om andre som har blitt glemt. Anne tar telefonen og begynner å ringe. Når hun finner riktig telefon, så den telefonen enten opptatt, eller ingen svarer på den. Og hennes frustrasjon øker og øker og øker. Så møter hun vår kjekke ansatte på poliklinikken på den andre siden. Hun sitter midt I verdens travleste arbeidsdag. Det syder I alle retninger. Patologer ut og inn, og kirurger etterlyser prøvesvar, og jeg har ikke de ressursene jeg skulle hatt. Og hun vet at hun ikke har tilgang på timebøkene, så hun kan sette opp timer. Hun har ikke lyst til å ta den telefonen som ringer hele tiden. Når de to møtes for første gang, så kan du ikke få et godt første møte. Ok, det må vi gjøre noe med. Det andre var jo dette at det ble et vendepunkt når de fikk kreftdiagnosen. Og en av damene gikk med denne lappen I lomma. Har du spørsmål eller trenger noen å snakke med? Her står navnet og her står telefonnummeret. Når den lappen kom I lomma, så ble dette bra. Så utfordringen vår ble å tenke, I tillegg til å ta ned ventetiden, hvordan kan vi flytte den lappen og den tryggheten helt frem? Om vi flyttet den helt frem til fastlegens kontor, så hadde jo det faktisk vært det beste. Derfor når fastlegen nå går inn og så ser på der henvisningsskrivet ligger, så ligger det også en kvittering til pasienten, hvor det står at fastlegen har nå henvist deg til mottaket. Du vil bli kontaktet I løpet av 2-3 virkedager. Undersøkelsen foregår enten på Oslo Universitetssykehus eller Unilabs Aleris, som private røntgeninstitusjoner som vi har avtale med. Vi ringer deg, og skulle det være noe du lurer på, så dette telefonnummeret. Da flytter du den tryggheten frem, og det koster faktisk ikke så veldig mye penger å gjøre, og det vel verdt å ta med seg. Så var det dette med ensomhet, og det lurt at vi helsevesener så alene? Vi har en mur rundt alle sykehusene våre, alle sykehusene har tårn, vi vant til å holde litt ute. Vi tenker at de utfordringene vi strider med helse, de så veldig spesielle, at vi kan egentlig ikke liksom, dele for mye, det ikke så mye å lære andre, kanskje. Vi også lite åpne og utrolig lukket som vesen, og det ikke lurt. Fordi jeg tror at de marene som rir norsk helsevesen, som tydeligvis også rer svensk helsevesen, det disse tidstyvene, disse djevelene her, som henter vente, lete, gjøre om igjen og rapportere. Pasienten venter på oss, de venter på innkallingen, de venter på svar, de venter på å komme inn på poliklinikken, vi venter på pasientene, vi venter på andre ansatte som skulle vært der, eller vi venter på prøvesvaret. Alle leter etter noe, vi leter mye etter prøvesvar, og vi gjør mye om igjen fordi vi ikke fant, og vi ga opp å vente. Og når det ferdig, så det å rapportere. Og rapportere to ting. Det å dokumentere, som vi aldri noensinne skal og kan slutte med. Og så det en del sånne rapporteringer som vanskelig å forstå. Og kompetansen til å løse disse problemene, de ikke en del, tror jeg, på sykepleierskolen, eller på doktorskolen, eller på noen andre steder. Dette en kompetanse som finns andre steder I samfunnet. Og min største frustrasjon ikke det at vi ikke har all den teknologien som kommer I morgen, men at vi ikke bruker gårdsdagens teknologi. For eksempel til venstre, pakkesporing, ikke sant? Du vet, du får oppdatering fra posten hele tiden, hvor brevet ditt? Hvorfor har vi ikke pakkesporing på henvisninger til sykehus? Nå hørte jeg Kristine Bergland si tidligere I dag, og jeg kjempefan av henne, at I september 2017 så skal det være et system for det som sammenhengende. Mellom nå og 2017 skal det 4 millioner pasienter innom Oslo Universitetssykehus. Hvis det blir forsinket et år, så det en million til, og det også pasienter et par andre steder I Norge. Hvorfor kan jeg ikke få pakkesporing som står at henvisningen sendt, den ligger der, den venter der, det en barkode. Putte meg tu at vi ikke klarer gårdsdagens teknologi. Øverst til høyre, bildet fra 2008 I Aftenposten, det en sykepleier på Ål sykehusstugu som viser frem psoriasis utslettet en pasient til hudlegen på Rikshospitalet. Det 6 år siden. Dette standard på alle legekontor I dag? Nei, ikke helt. Hvorfor I verden gjør vi det ikke? I tillegg så har alle dere nå et høyoppløselighetskamera I lomma og videokonferanse, og vi har helsene. Vi bruker det ikke, det virkelig en skam. Andre eksempler på alt det gøye som finnes I godtebutikkene der ute som vi ikke bruker, og det så trist at ikke vi bruker det, for da begynner andre å bruke det, og det ikke noe moro. Her øverst til venstre et enkanals EKG-apparat som du kan holde sånn, og så kan du ta et komplett EKG som da overføres til nettet. Øverst det samme for blodtrykksapparat. Her pulsoksimetret, som gjør at du får otomettning og pulsen din. Og der den vekten som forteller om du har økt I vekt. For eksempel akkurat det du trenger nesten for å drive en overvåkningsavdeling, I hvert fall for å overvåke en hjertesviktpasient. Til salgs nå, og det mest interessante med bildet hvor den til salgs? Jo, den til salgs I kundemagasinet til Lufthansa,
Du kan kjøpe det mens du sitter på Lufthansa-flyet. Og kanskje skulle vi begynne å bruke det. Vi måler pasientopplevd kvalitet i dag på sykehusnivå en gang i året. Lite egnet til å drive forbedringsarbeid hvis du ikke vet hvordan det er på avdelingsnivå. Legeliften.no har altså bare åpnet hele registret over det som finnes av fastleger og la pasientene kommentere direkte. Putte tu, tenker jeg, og så jeg inne og leser, så tenker jeg at jeg skjønner jo hva som vettig kommentar og hva som ikke vettig, og det ingen ledige plasser på de som fem stjerner. Det å ta den åpenheten bare helt ut. Hvis ikke vi med å styre farta på hvordan det der går ut, så gjør noen andre det. Takk og pris. Henvisning, skrive en skriftlig henvisning på en førflekk og sende den til hudlegen som innkaller pasienten til å se på den førflekken. Det den merkelige ting. Boots apotek. Kan du nå gå innom, så kan du få skanna førflekken din. Da gjør de sånn, men skanner, du betaler 350 kroner. Den overføres, blir sett på en hudlegg, og så får du svar tilbake i posten i løpet av et par dager. Det kjempefint, og det bra det finnes sånne tilbud, men det irriterende at det ikke en del av det vi driver med, liksom. Synes jeg da. Så jeg tenker, tenk om vi kunne samle alt dette her. Kanskje vi kunne laget et senter for helselogistikk. Tenk om vi kunne fått noen med oss utenifra til å hjelpe og tenke. Norwegian vet i det øyeblikket flyet deres går fra Gardermoen, de lukker igjen døra, så vet de om de har tjent penger eller tapt penger. Vi ligger bittelitt etter med samtidsdata på sykehus. Posten og DHL kan selvfølgelig alt om logistikk. Det kan IKEA også. Jeg skulle gjerne hatt en ansatt fra IKEA som visste hvordan du fant frem der. Kvalitetsmålinger, ledelsestruktur, og fordundre meg så finnes det en ISO-standard for samfunnsansvar som forteller hvordan bedrifter kan være med å bidra til samfunnet. Dette kan du gjøre enten som et samfunnsansvarssak, eller du kan invitere til å utvikle kommersielle produkter, men da må du åpne helsevesenet og ikke være lukket. Egentlig var det ganske deilig med den skjorta. Hvordan får vi åpnet helsevesenet? Hva skal til for å åpne helsevesenet? Det skal mange ting til, og det må til at vi vil lenge nok, men det aller, aller viktigste, tror jeg, det at vi åpner journalen til pasienten helt. Det betyr at alle de kortene jeg sitter med i kortstokken som doktor, de bare legger jeg på bordet, og så ser vi de samme korta. Jeg sikker på at det den største og viktigste hendelsen som kommer til å skje i norsk helsevesen på fryktelig lang tid. Det kommer til å bidra til endring. Og som Erlandsen var inne om, så har vi altså hørt at UNN har planer om å få det til i løpet av 2014. Får de til det, så det vel verdt en fest. Og jeg skal bake kake, kanskje ikke til hele sykehuset, det blir for stort. Men dette det viktigste, fordi at det med, da kan jeg kanskje klare med den skjorta her, men det å vite at den doktoren jeg snakker med noterer ned dette, og at jeg ikke får se det, det helt ufattelig irriterende for meg i 2014, eller som Bjørn Erikstein sier på OSI, jeg vil ikke bli syk før jeg kan lese min egen journal på nettet, og det synes jeg veldig klokt tenkt. Så det den viktigste hendelsen, og kanskje står vi rett foran den. Så det å lage pasientens helsevesen, det en fantastisk oppgave, og jeg merker jo, jeg hører jo gløden at dette har vi lyst til. Et system som fokuserer mer på fag og kvalitet, ja, det tror jeg ikke det vanskelig å be oss om som jobber der. Men det det å tenke det, det å ville det, men det å gjøre det i praksis. Det interessante erfaringen vår, blant annet med det brystprosjektet, at det har så mange forbløffende sidevirkninger. Kvalitet brer seg som ringer i vann rundt dette her. Det å dele makten, som helseministeren sa mange ganger, overføre makt til pasienten, det nøkkelen. Og det å dele denne makten, det fine med det, at det blir ikke mindre makt for helsevesenet ved å dele. Dette som kunnskap, den blir ikke mindre av å dele. Det blir aldri sånn at den makten som du på en måte byr på som lege, at den blir borte for deg. Når du deler med pasienten, så blir det mer makt til begge. Det hørte jeg på forrige foredragsholder også. Så den dagen pasienten sier at dette helsevesenet kjenner jeg igjen, dette jo mitt helsevesen, da jobben vår gjort.